det at den er på død og liv avhengig av andre. Det er nok på en måte litt, både litt sårt og litt vanskelig. For ingen vil jo være avhengig av andre. Og det er da på en måte å både måtte deale med det å trenge mer hjelp, og samtidig kanskje krangle med et system. Enkeltmennesket blir på en måte litt lite sett. Så lenge regelverket blir fulgt, så har de sitt på det du tør. Det er jo veldig mange flinke folk rundt om i kommunene også. Men jeg er litt usikker på om de på en måte hadde gjort seg den tanken, da. Om at de kunne havne i min situasjon. Eller hva de hadde gjort hvis de hadde havnet i min situasjon. Men jeg har jo like stort behov, eller like stort ønske jeg om å delta på lik linje. Sånn som jeg har vært innom veldig mange forskjellige type utredninger, sykehus og avdelinger og sånn. De klarer på en måte ikke å se hele meg. Så er det jo veldig mange som på en måte har meninger om livet mitt. Da mister jeg kanskje litt mot å prøve å legge de litt bak i huet. Jeg har blitt bedre på det. Det å på en måte kunne gi litt faen, det er en god ting. Det å på en måte tro på at det her er meg. I og med at jeg på en måte har trodd på så mange ting før, og jobbet så hardt for å komme meg dit, og så er det på en måte andre som har tatt en avgjørelse for meg, da. Føler du noen ganger at du må bevise mer? Ja, det føler jeg vel, men om jeg på en måte må bevise for andre, eller om jeg må bevise for meg selv. Jeg tror kanskje det at jeg må bevise for meg selv, det er kanskje den... Altså, mine egne forventninger til meg selv er nok mye, mye høyere enn kanskje dine forventninger, både til deg og til meg, på en måte. Det er nok et veldig misforhold blant, eller sånn jeg kjenner andre også, som jeg ser på, da. Kanskje blant, eller hva de på en måte forventer av seg selv, og hva de tror at samfunnet forventer. Synes du andre syter av småting? Ja, det synes jeg. Eller, nå var jeg veldig bestant. Altså, jeg synes jo det. Men igjen da, så må jeg på en måte nyansere det litt. Fordi at det er ikke sånn at de syter av småting. Fordi at de tingene de syter av, de er veldig store for dem. Jeg skjønte jo fort, når jeg flyttet for meg selv, at BPA var en ting jeg hadde lyst på. Men i Larvik så ble ikke det... tilbud før det ble et rettighetsfest, da. BPA er en veldig god ting, sånn sett, altså. Fordi at da... Jeg føler meg mindre handicappet, men jeg kunne tenkt meg en BPA-ordning som var mer brukerstyrt. Igjen så skjønner ikke jeg hva som er forskjellen på deg og meg. Altså, om du har lyst til å dra til Danmark etterpå, så kan du dra til Danmark etterpå. Eller hvis du har lyst til å ta flyet til Trondheim, så... Men siden jeg på en måte har et bistandsbehov, så har ikke jeg den muligheten. Fordi at det må planlegge, altså. Mamma og pappa er noen pensjonister, begge to. Jeg er mye i Spanien. Jeg har en leilighet i Spanien. Men den får jeg da på en måte ikke besøkt, fordi at jeg har ikke lov å ha med assistent utenlands. Hvis jeg skal reise, eller benytte meg av den, så reiser jeg sammen med mamma og pappa. Og som 33-åring så er ikke det noe ordentlig å reise sammen med mamma og pappa. Det også blir jeg litt preget av, da. For det gir absolutt ikke selvfølelsen noe boost. Og så blir den veldig sånn likegyldig til slutt. Hvis jeg kunne fått hjelp til å organisere hverdagen min, for eksempel, så hadde jo funksjonshemmingen min blitt mye mindre. Hvis jeg hadde på en måte slitt å bli minnet på at jeg var funksjonshemmet hele tiden, eller kommet opp i sånne konfronterende episoder eller situasjoner, så hadde jeg hatt det veldig bra. Og jobb er jo med å definere et menneske. Og en stor sosial arena. Ja.
da blir på en måte et handicap en veldig liten ting. Nesten. Da liksom, da handicapet borte på en måte. Rullestolen eller handicapet mitt, det definerer jo ikke meg. Det å få jobb, det vanskelig. Så det liksom ikke, det fælt å si det, men det ikke noe, på en måte noe hjelp å ha en god utdannelse enn en sitter i stol. Eller i mange tilfeller i hvert fall. Det eneste som viktig for meg er at jeg på en måte får leve livet som jeg ønsker. Altså, uavhengig av om jeg på en måte har et handicap eller ikke. Forskjellen på meg og deg blir veldig tydelig da. Når andre på en måte skal komme inn og avgjøre hva jeg mener og kan gjøre og sånne ting. Jeg litt drittlei av å være meg på en måte. Sånn sett da. Fordi at jeg vil jo bare blende inn som alle andre. Men jeg har ikke den muligheten. Altså, jeg har alltid følt meg litt annerledes enn mange andre. Altså, jeg har bestandig gått på vanlig skole også. Og jeg har vel følt meg litt annerledes. Jeg er jo den som eier mine egne tanker. Det hjelper på en måte ikke at du kommer og sier at ja, men det er ikke så, det er ikke sånn. Det er hva jeg tror og mener om meg selv. Som er det som er gjeldende for meg. Da. Det er nok viktig at man bruker sin egen målestokk på hva som er mestring, og ikke at den ikke blir fortalt på en måte. Hva som, at den har kanskje guts nok til å tro på det at det den gjør er bra nok. Jeg må være stolt av det den får til, synes jeg. Fordi at det er mestring i alt. Jeg har prøvd veldig, jeg har fått deltatt på mye, jeg har prøvd veldig mye. Selv om jeg kanskje har treffet veggen noen ganger, så har jeg på en måte alltid kommet meg opp igjen. Det er litt moro. Jeg er veldig opptatt av å prøve å ha det best mulig, leve her og nå. Det er jo bra!